Hei! Så langt i kurset så har vi ført alt av kostnader og overskudd ved varesalg rett inn på egenkapitalkontoen. Det gjør det hele egentlig litt uoversiktlig og upraktisk. Derfor skal vi nå se på hvordan egenkapitalen blir delt opp i ulike underkontoer. Vi har jo denne kontoen for egenkapital. Og vi vet jo nå fra før av at egenkapitalen den reduseres når bedriften påføres kostnader, altså når det blir husleie og så videre, så reduseres egenkapitalen. Så kostnadene gjør at egenkapitalen reduseres. Samtidig så øker jo egenkapitalen når bedriften oppnår inntekter, altså når de selger varer for mer enn de har kjøpt inn, altså ved overskudd. Og den totale endringen i egenkapitalen i en regnskapsperiode, den påvirkes jo da av bedriftens resultat. Hvis den går med overskudd, altså hvis bedriften går med overskudd, så øker egenkapitalen, men hvis den går med underskudd, så reduseres egenkapitalen. Og vi ser jo her på eksempelet at det blir veldig uoversiktlig når alt føres rett inn på egenkapitalkontoen, sånn som vi har gjort her. Det går jo selvsagt greit i små firmaer og når det ikke er så mange transaksjoner. Men hvis vi da skal ha litt større bedrifter, så kan det være kanskje 10, 15, 20, kanskje flere hundre sånne der transaksjoner hver dag. Og da blir dette her uoversiktlig. Derfor så deler vi opp kontoen for egenkapital i ulike underkontoer. Og da oppretter vi rett og slett egne kontor for de ulike kostnadene, og vi oppretter egne inntektskontor. Og siden dette er underkontor av egenkapitalen, så gjelder de samme posteringsreglene som vi har hatt for egenkapitalskontoen. Altså, kostnader de debiteres, siden de rett og slett spiser av egenkapitalen. For når det kommer kostnader, så reduserer vi jo egenkapitalen. Og samtidig, derfor må inntektene krediteres, siden da egenkapitalen øker. Og det sier seg selv, for hvis vi selger varer, så kommer de på debet på for eksempel bankkontoen, og da må de krediteres som en salgsinntekt. Så det vi altså gjør, er å dele opp egenkapitalkontoen med egne kostnadskontoer og egne inntektskontoer. Om ikke det hadde vært nok, så lager vi også en såkalt avslutningskonto for resultatet. Altså, så langt har vi ført eiendelene, gjeld og egenkapital over i balansen. Nå skal vi ta kostnadene og inntektene og føre det over i noe som heter resultatkonto. Og bedriftens resultat, det er rett og slett inntekter minus kostnader. Og bedriften, den går jo selv med overskudd dersom inntektene er større enn kostnadene. Det er det samme som med deg. Hvis du tjener mer penger en måned enn du bruker, så går du med overskudd. Derimot går du med underskudd dersom kostnadene dine er større enn inntektene. Og da, hvis du da, la oss si at du går med underskudd, du har en månedslønn på 5000 kroner, men du bruker 6000 kroner, fra før hadde du 10.000 i banken, da har du brukt opp en tusenlapp av egenkapitalen din. Så det går an å tenke på det her som om det skulle vært dine egne penger, dine egen konto. For det er samme prinsippet. Så altså, resultat, inntekter minus kostnader. Kontoen for resultat, det er denne avslutningskontoen som jeg snakket om. Og der summerer vi inntektene og kostnadene for å finne ut om bedriften går med overskudd eller underskudd. Og så lenge inntektene er større enn kostnadene, så går det med overskudd. Er kostnadene større enn inntektene, så går det med underskudd. Og her ser vi en skisse av resultatkontoen, og da ser vi at på høyre side, altså kreditsida, der setter vi opp alle inntektene, mens vi på debetsida setter inn alle kostnadene. Og som sagt, er inntektene større enn kostnadene, så får vi et overskudd. Og det føres da i så fall på debetsida. Motsatt føres et underskudd på kreditsida. Det her resultatet, altså overskuddet eller underskuddet, det føres over på egenkapitalkontoen. Har bedriften gått med overskudd, så øker jo egenkapitalen. Og da fører vi det fra debetside på resultatkontoen og over på kreditside på egenkapitalkontoen. En dobbelte bokholdersprinsipp.
Samme sum på debet som på kredit. Motsatt, hadde det vært et underskudd, så hadde det stått på kreditside i resultatkontoen, og da ville det blitt satt på debetside i egenkapitalkontoen. For da må vi bruke av egenkapitalen, for da har vi lavere inntekter enn vi har kostnader. Vi skal se et praktisk eksempel her. Øverst her er et overskudd. Vi har resultatkontoen. Der er kostnadene summert på ene siden, og så er inntektene på andre. Her ser vi at de har hatt inntekter på 1 million, og så har de hatt til sammen kostnader på 900 000, 55 000 pluss 500 000 pluss 50 000, er 605 000 pluss 295 000 er 900 000. Altså har de gått i overskudd med 100 000 kroner. De 100 000 kronene de føres tilbake igjen i regnskapet på kreditside på konto 2050 egenkapital. Da ser vi altså at egenkapitalen som var 400 000 før, det ser vi i råbalansen, øker med 100 000 kroner, og ny egenkapital som føres til balanse, er på 500 000 kroner. Altså har egenkapitalen økt med 100 000 kroner, siden bedriften har gått ved overskudd med 100 000 kroner. Neste eksempel, der ser vi faktisk at bedriften har gått med underskudd på 50 000 kroner. De har hatt kostnader på 1 million og 50 000. Og så går de da med underskudd på 50 000 kroner, som da må krediteres resultatkontoen og debiteres egenkapitalkontoen. Og da ser vi at råbalansen viste en egenkapital på 400 000, men så blir det debitert 50 000 kroner, altså har vi brukt 50 000 av egenkapitalen, og den nye egenkapitalen, som vi da sender til balanse, er på 350 000 kroner. Vi skal til slutt nå se på konto for eieren privat, for vi har jo også rett og slett til nå ført alle privatuttakene rett på egenkapitalskontoen. Det kan fort bli mange posteringer i løpet av en måned eller to. Derfor oppretter vi nå en egen konto for eieren privat. Altså, vi skal ikke føre privatuttaket rett inn på egenkapitalkontoen. Vi skal derimot, for å skille godt mellom bedriftens og eierens økonomi, så skal vi postere alle privatuttak i en periode rett inn på en egen konto for privatuttak. Når perioden er over, så overfører vi summen av privatuttak til kontoen for egenkapital. Så det blir bare én sum som vi skal føre over til egenkapitalen, i motsetning til eksempelet i stad, hvor vi hadde tre summer. Her ser vi inngående balansen, 120 000 har de på bankbok og 300 000 egenkapital. Og så er det tre uttak fra bankkontoen som er private, 10 000, 4 000 og 11 000. Vi ser de på kreditside på bankinnskuddkontoen. Og så ser vi de samme summene, 10 000, 4 000 og 11 000, på debetside på konto 2060 privatuttak. Når måneden er over så summeres de. 10 000 pluss 4 000 pluss 11 000, det er 25 000 kroner. Krediteres kontoen privatuttak, og debiteres konto egenkapital. Da ser vi at vi altså har brukt opp 25 000 kroner av egenkapitalen. Det var det. Jeg håper du fikk med deg det her med at vi skal bruke egne kostnads- og inntektskontoer, at vi har en egen avslutningskonto for resultatet, og at eierens private forbruk også skal føres på en egen konto. Gjør et par oppgaver og jobb med det, så tror jeg at dette sitter godt. Lykke til!